hjertet Dream Team på nattevakt. Jeg har satt oss i stolen på første natt. Skal vi ta... Jeg gruer meg, dude. Jeg har fått en del requests på min kanal om at jeg må spille vi skal spille nå. Hvorfor har du fått requests for det? Fordi jeg takler ikke skrekkspill. Og er det en ting jeg har fobi for, så er det zombier. Skal vi gi vekk en t-skjorte, for eksempel? Åsan tar altså t-skjorte og sitter baris resten mens jeg spiller. T-skjorte som jeg har gått med i snart 2 timer er din. Dette er medium. Den er ganske romslig, egentlig. Har du den her i Lars, som gamle damene sier når de kommer på shoppingsetter i Trøndelag? Før ja, så bare leser jeg et par kjappe donasjoner. Astrobær donerer. Dere er de gode boys. Tyrkernotateren får det på en t-skjorte. Å ja, Tyrkernotateren merch coming up. Vi må ha litt sånn sub-show, tror jeg, altså. Vi får jo 8 timer med Tyrkernotateren. Ja, kanskje det er nok. Kanskje vi får dekt behovet. Everglade donerer 101 kroner. Error? Nei, nice. Det høres ganske korrekt ut for meg. Ja, det høres korrekt. Men husk på, jeg har hukommelse som en fjert, så jeg kommer sikkert til å lese opp donasjonen 50 ganger. Ja, ja. Det er den beste tiden å donere på, for ja. Donasjonen din er lest opp 17 ganger på fjert. Vi ble like giret, vi bare, Astro bare donerte nettopp 10 kroner til! Ok, Mighty Monkey Midget donerte 50 kroner. Konge duo! Tusen takk. Ja, hjelp oss litt. Husk på, vi blir bokstavlig kastet rett i det. Andreas sa, trykker på den, så får du større sånn, og så bare skru ned, så blablabla, blablabla. Ronny donert, sa det i sted, 42 kroner, don't panic. Vi må ha en straff for hva jeg leser opp donasjonen 2 ganger, så får du lov til å gi meg lårhøn eller blodpup. Ja. Geir Håkon, også han liker skrekspill. Han er jo tross alt en voksen mann, og toget skier tut-tut. Jeg er en voksen mann. Vi har på oss det vi skal gi vekk, bare at det er ikke disse t-skjortene. En ren t-skjorte, ja. Men hvis det er ønskelig, så kan Åsan ta en sleik under armen med den t-skjorta. Hvis ønskelig, skriv i så fall gnikk under arm. Og grunnen til det er fordi vi er noobs, og vi prøver å bare starte rolig før vi begynner å gi vekk PlayStation 5, man! Shit, jeg har gjort det. Så alt gått til samme person. Ja. Skal du da? Og vinneren er faktisk en som jeg vet av. Yes! Rydde dere! Vi gratulerer til deg som vant en t-skjorte. Ja. Men ekstra gratulerer til oss som klarte å komme oss gjennom en heil giveaway, og ingen av oss eksploderte. Og er klart å callbacke. Jeg lever fortsatt. Og du hadde en callback, du hadde en historie. Ja, ja, ja. Så det her er både underholding og koselig. Og jeg er ikke trøtt engang. Men du, Åsan, kan du sette deg i sofaen? Ja, kan jeg få mobilen min? Fordi da kan jeg se på chatten. Yes. På chatten. Vær så god. Chatten går, am I right? All right. Tateren ved roret, og tyrkeren ved bordet. Da velger jeg gamingsofa. Det er jeg! Har du lyst til å tafse på spaken, sånn at du ser om det blir respons på skjermen? Nå er jeg tafse på spaken. Jeg har tafset på spaken, men... Det kan hende at konsolen det gjelder har gått i slip, men jeg tipper det er snakk om en Xbox, så hvis du snur deg 180 grader, ta med kroppen da, ikke bare hodet. Bare vekke den, hvis det er sånn at den kanskje har sovnet. Hvordan vekker den? Hei, våkne opp! Jeg tror det var... Åh, ja! Åh, den var kul. Var ikke den fin? Au! Det var poeng. Vi heldte på chatte går. Vi har Jamark, 50 kroner til Fark for awesome musikk. Åh, tusen takk. 50 kroner til Åsan for awesome humor og fantastisk historiefortelling om pæra på konsol for flere år siden. Om pæra? Om pæra? Om pæra? Nei, om pæra. Tafse på spaken. Chatte går. Ronny, vi spiker det samme language. Shoutout til tyrkernotateren. De har perfekt humor for nattskiftet. Ja, vi har det, en sånn honor. Takk for de fantastiske blokkene du stemte fram. Og Kåpe gir en liten vink. Camilla Jørgensen, takk for at du er litt med oss. Du får lov til å legge deg og sove nå. Er du litt bekymret for at vi setter fyr på kåken mens mor og far er bort? Just another Hans. Hvem er der i natt? Det er meg og Åsan, også kalt for tyrkeren og tateren. Eller tateren og tyrkeren, da. Og den duoen her, den skal du bli drita lei. Jeg tror folk er lei allerede der. Kaosnatt med Fark og Åsan med en liten plottvist. Plottvisten er at du klarer det helt fint uten at det blir noe kaos. Pokefrikk, det er så fint du har rød. Ingerok roper Kåpe, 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 Kåpe. Fluffy Parakett, Kåpe fikser alt. Jeg skal være Claire. Can I get a little ha, yeah. Så tar du hardcore, og så er vi i gang. Skal jeg ta hardcore? Save requires ingripen, no auto save stronger enemies. Nei takk, dude. Jeg kommer til å dø. Jeg tok standard, altså. Ok, vent, nå er vi i gang. Men vent litt, går det en pause? Ja, jeg vil at du skal legge merke til lipsynken. Ew! Jeg er allerede disgusted! Lipsynken og lipsmackingen. Åh, man. De har jobbet i 80 timer med å få til at han eter surrealistisk. Ja, ja. Åh, nei. Dette her, alle zombiespill som begynner sånn, du vet hva som kommer til å skje. Se, de driver å snakke om zombier i radioen. Han bare, sounds like my wife. Am I right? Snakker til burgeren sin, ja. Am I right? Oh, Jesus, han kjørte på en.
Åh, hun skal til Raccoon City, dude. Hun har ikke spilt Resident Evil 1. Men det har broren hennes. Dere er nemlig søstra til Chris Redfield. Ok, dude, nå er det skummelt. Og jeg hater hvert sekund av ditt allerede. Jeg har ikke lyst til å spille mer. Jeg er faen... Explore your surroundings! Jeg vil ikke... Sure, det er blod over... Dude, hadde det vært meg, jeg hadde kommet hit og jeg bare... Åja, det er blod over... Ok, cool, ha det! Jeg sjekker å åpne... Har jeg noe åpne sår? Har jeg noe... Er det trygt? Vet du hva? Det der er en undervurdert greie. Hvis du faktisk hadde fått en prompt nå på motorsykkelen din, og så har du gått løs på den, så har du fått... Så har du trigget credits. Har du spilt Far Cry 4? Nei, der er det en secret ending. Hvis du, du får han pagan min og sier at wait here for 10 minutes. Hvis du venter 10 minutter, så runder du spillet. Ja, vel. Det er ganske kult. Det er ganske kult. Det er litt sånn... Jeg liker faktisk måten håret hennes oppfører seg på. Jeg trykte ikke på A en gang! Det står trykk A for å gå inn. Jeg trykte ikke A en gang! Kan jeg ha sagt ja til? Jeg har ikke lyst til dette her. Hvor tid havner jeg i din neste versjonen? Jeg er så ukomfortabel. Kan man si noe? Hadde det vært han hadde sagt, hei du, det er zombier der nede, get the F out of here. Beta av... Clear meg ikke at det er zombier der! Stemmer bare, ja, sikkert. She probably wants to clear the area. Har ikke noen bottom push-knapp, egentlig? Excuse me, is Ja? Indirekte tok livet av han. Caramba! Åh, det er en zombie! Åh, den er så ekkel! Æsj! Æsj, jeg vil ikke... Hva gjør jeg? Fokus på det! Du er jo mesterlig! Du er kjempeflink! Please! Please, nå! Please, GTFO! Oh god! Ja! Sånn. Oh shit, jeg har bare 5 skudd igjen! Det er gjengangeren i spillet her. Jeg har bare kula igjen. Heart attack! Kjempebra jobba og sånn, seriøst. Veldig, veldig bra jobba. Nå hører det seg ironisk ut. En nøkkel! Du skulle nesten tro du har laget spill før. Jeg lager ikke sånne spill! Molmen07 setter pris på å ha oss i streamen. Han driver fortsatt og setter på pikselhjerten av og til når det trengs, folkspretten. Å, så hyggelig da. Åsan, du vet jo hva pikselhjerte er. Trykk på B og ned for å snu deg 180 grader. Ah! Opp døra! Skruer ned Åsan bitte litt. Ah! Hell is up with you. The hell is up with you, Åsan. Why are you screaming? Det er musikken. Du er en voksen mann, Åsan. Jeg er en voksen mann. Jeg glemte det et sekund der. Takk til hvem han som minnte meg på det. Okay. Musikken tilsier at det er noe uoppgjort. Okay. I livet ditt. Alright. Har du rundet spillet? Nå er det over nå. Oh shit! Oh okay. Jesus. Oh boy. Leon! Mitchell! Chill, Mitchell! Chill! Oh my god. Jeg hater kvart sekund av det. We need to get out of here! She's gonna blow! Kom imot oss, sykkel min! Go, go, go! Leon har dealet med this stash før, eller? Wait, you're a cop? Wait, you're a cop? Han kom kjørende i en politibil. Det er du som snakker, eller er det voicen i spillet? Nei, det er voicen i spillet. Hør du bare, da, takk bare. Voicen i spillet som bare, jeg må drikke vann, jeg orker ikke ut her. Jeez! Åh, det er fyr fra introen han kommer! Just like my wife! Åh, det er she's gonna blow. Bare vent og se. Bare vent og se, nå blower den. Åh ja. Han tisser. Jeg har sett den Bruce Willis-film før, når bensin lekker ut på den måten der. Yep, Mondays, am I right? Looks like this burning car is separating us, and the player chose you. Det er ikke noe jeg skal spille, er det det? Jo, se på kameraen som jeg har, du vet ikke. Nei. Må jeg forbi han? Emphasis on the forbi. Oh my god. Ikke en zombie bak meg nå. Da skriker jeg, jeg spyr, jeg gråter. Det kommer til å komme væske ut av alle kroppsåpningene mine. Hey, jeg er Vegard og G-Man! Ja! Welcome to the city of the... Welcome to the city of the day. I came to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Ass. I'm a god. Se bak deg, Åsan. Hva da? Se bak deg. Hva da? Se på meg. På deg. Hei, der er du. Hei. Noen som sa i chatten, må se bak deg. Vent litt. Ikke fortell meg. Kattekryp, sier Åsan er min beste venn. Marianne donert 10 kroner. Jeg vinger til kattekryp. Mission accepted. No snap. Jeg heter ikke Marvin. Jeg heter Claire. Dude. F-ordet. Smertefullt. Jeg er i smerte akkurat nå. Dere var fælt. Beklager også, men chatten bestemte. Chatten bestemte det. Jeg må følge med på chatten, merker jeg. Ja, det kostet bare 10 kroner, så det er bare om.
For 100 kroner så lager jeg rumpehatt på Åsan uten at den vet det. Nei, det gjør jeg ikke. En rumpehatt? Jeg gjør ikke det, jeg lover. Det var altså Marianne som forårsaket ekstremt for høy puls på Åsan. Så Marianne, tusen takk. 10 kroner. Tusen takk. Well spent. Jeg blir nervøs når dere donerer noe når jeg er på 20. Hvis 10 kroner resulterte i at jeg holdt på å bæsje på meg, jeg er pissredd. Noe lagde en plaskelyd! Det var meg. Det var meg. Det var meg, falsk alarm. Fuck, zombie har fukt på gulvet. Det er høyere. Det er noen som foreslår at det var lyden av armhula di du hørte, det plaskelyden. Ja, du, jeg svette som en hest akkurat nå. Vi har, det er så flaks at du har masse skjorter som du kan bare skifte med. Ja, du kan svette igjen hele. Alle t-skjortene er for meg egentlig, for det der. Han kommer til å svette igjennom t-skjortet. Åh, oh, oi, oi, oi! Åsa, kan du komme hit? Kom hit. Du skal få en liten pause, og så skal du få lov til å gi ros til en person her som har donert 1000 kroner. Wow! Harald! Harald! Tusen takk! 1000 kroner, takk. Nå skal jeg vise deg at jeg kan klappe dobbelt så fort som Åsa. Er du klar? Wow, wow! Kattekrypp vil ha deg foran skrekspillet igjen. Back to zombie mode. Jeg synes du er kjempeflink og sånn. Fortsett akkurat sånn som du gjør, og lag like mye lyd som du gjør. Men det er så mange zombier der. Altså, hvis alle her, hvis jeg våkner opp, jeg bare lar deg ete meg, da gir jeg opp. Ok, jeg åpner opp, jeg åpner opp. Slapp av. Jeg åpner! Åh, det er zombier. Åh, nei! Åh, nei! Åh, nei! Det er ketchup! Det er bare ketchup. Marvin, hva? At du elsker han? Jeg antar at det var det du skulle si. Var det ikke noen som sa Marvin i sted? Jo. Så ikke du Marvin rett før jeg skremte avføringen ut av kroppen din? Jo, det var en annen fyr. Det var bare artig coinkydink. Hva er dette her? Puzzle? Skal jeg gå rundt og løse puzzle? Jeg ser dine zombies og høyene med puzzles. Det er zombie! Det er zombie stick! Please! Please! Please dø! Please get info! Kom vekk! Hva skal jeg gjøre? Trykk på trappeknappen. Oh my god! Oh shit! Oh shit! Oh shit. Nå skjer det! Nå er det zombier her! Det er ikke zombier her, er det? Åh, det er zombier sikkert her også! Kjem til å komme zombien der! Men du, stå på sjokk og prøv til å holde lommelykta. Åh, det er ganske fett faktisk! Ja, det er fett! Jeg holder den på! Så frist på! Jeg må si det! Men holder på å dritte på meg! Jeg flaks at jeg er på dass da! Det er derfor jeg kunne sprunget ut, vekk fra zombien, men den ble drittrung. Ok, kom inn da, din... kom inn! En voice recognition spiller, ikke? Ja, du er kjempeflink, Åsan! Du har ingenting å treffe. Jo, men ikke akkurat. Jeg har bare tre skudd igjen. Det er det du treffer. Nice dodge! Hvor skal du hen? Jeg vet ikke! Nei. Kom igjen, hvor skal jeg? Åh, oh, shit, det er overalt! Har du noen herbs du kan rulle i en... Rissla oss og røyke. Jeg er så rød. Ah, kom deg av meg, dyr! Jeg er død. Nei, ikke hestet han. Det var deilig å bare dø en gang. Jeg likte å dø der. Jeg synes det var moro. Men jeg synes spesielt momentet da du ble grabba i foten, da, det var ganske vakkert. Jeg ville nesten ta vare på ropelyda. Oh my god, jeg er her! Jeg er ikke så vær her! Og putt i lydbiblioteket mitt. Fluffy Pirates i herlighet. Dette er kvalitetsunderholdning. Åja, oh vent nå litt. Jeg må åpne der igjen og se her den kattscenen. Okay. Så hittig er det. Jesus, jeg blir aldri klar for det der. Kan du, hvis du bare kan... Dø, min bro! Du er meget treffsikker, altså. Wow, jeg åpner opp fjesene hans som en julegave, du. Ok, så denne gang går vi inn her. Ja! Og så har vi en pressekonferanse for zombierne. Ja. Vi er samlet her i dag for dere ekle! Har du noe lov? Nå har du audiens. Hallo alle sammen, og velkommen. Kan du bakerst der kjappe deg? Ja, du kite da. Hei, jeg sa kite. Vi fortsetter vår lille fæ... Er han død? Han er ikke død! Hva er det? Wooden boards? Why? Shit! Jeg tror det drepte deg! Tror du hvor mange ganger zombier får høre den setningen der? Shanti, legger merke til at du bare skyter zombiene som har vært politi. Walking zombies. Har du blitt bit, my guy, fordi Marvin. Det... God gamle Marvin. Du kan se sånn at han har donert bit. Thanks. You know, første regelen av Zombieland, alltid double tap. Double tap. God, hvordan havner han i den situasjonen? Det lurer jeg på. Hey, my name is Jerry. You're probably wondering how I ended up in this situation. Please, ikke vakne opp. Jeg har ikke noe å bite med, da. Hvorfor skal du drive og ta på ansiktet? Hvorfor er det vått overalt? Alt bare høres ut som armhulene mine.
Jeg skal shit. Kjapt bare spring og se om jeg kan finne noe dytt i kjeften. Vil du ha noe? Oh, shit! Et maskingevær eller airstrike. Fekt! Aiming. Die as a pam. Oi, det sa pop! Hei, det meg! Jeg liker å bare brase inn stedet. Skal jeg inn der? Oh my god, hva er den lyden? Shit! What? Oh shit! Da får jeg tilbake broret. Som tyrken sa, not without my tatter. Hei, velkommen tilbake. Jeg har drevet å svette og grene og... Lager flere plaskelyder. Lager masse plaskelyder. Er det i dette spillet du må brenne zombiene for at de ikke skal komme tilbake? Jeg husker det var en eller annen, så var det sånn at de kom tilbake og de hadde et navn. Hadde et navn? Fienden heter noe nytt, jeg husker ikke hva det var for noe. Crimson Red, ja. 208. Takk for maven. Det var morsomt i Resident Evil 1. Alle de zombiene du ikke knust skallen på, eller som du sa, brann, de kom tilbake i siste halvdel av spillet. Hvor kom han ifra? Fikk noen med seg hvor han kom fra? Du kan konsultere ørene dine. Ja. Lukka han døra etter seg. Jeg vet ikke, er han så flink? Høflig zombie. Det er artig at det viktigste for oss er å finne ut hvordan det zombie kom seg. Hvor kommer det fra? Det er trekk her, og jeg skal finne ut hvor. Kan ikke du bare dø? Du brukte opp kniven. Nei, det var ikke det jeg skulle... Også døde ikke han en gang! Kniv for jævest, men armene må bort. Kan jeg hente kniven min? Jeg vil ha kniven min. Ja! Også, jeg går og tisser. Jeg er ikke redd. Oh god, Jesus god. Sir, det var en optional greie. Også. Sorry. Jeg tok døra kjempehardt og trampa for å vise at det var her. Det var ufrivillig skremming av oss, han. Det var ikke min. Det er min hemmelighet. Jeg er alltid redd. Jeg hører enda en zombie. Hvor er zombien? Velkommen til en ny runde med Hvor er zombien? Hvor er zombien? Åh, det var legendarisk. Går det bra? All right. Vi har det moro, vi har det moro. Åh, hjertet mitt. Jeg håper ikke mer zombier. For reals. Jeg er done med zombier. Kom med en ny fiendetype, en blomster eller noe. Åh, jeg kom opp derifra. Hvor skal jeg nå? Jeg må spørre Åsa om han heller kunne ønske at zombien var måsa. Måsaen. Ja, for eksempel. Åh, please ikke, gidd! Du kommer til å komme deg gjennom, right? Jeg har ikke skudd til dette her, du! Haha, fuck you, du kommer til deg gjennom. Altså, jeg tar 40 måsa i sekundet enn å måtte deale med en ekkel zombie. Er det noen som liker måsa? Ja, folk som liker dyr. Generelt, som ikke må deale med deg. Folk er sikkert sånn, åh, jeg liker måsa, men det er ikke liksom deale med å våkne opp av måsa. Klokka 4 på kvelden. Jeg kommer fra en kystby, så måsa ja, er en part of life. Ja, du hater sikkert måsa. Ja. Åh, nei, jeg må! Please, dø fort. Jeg må inn i dassen. IRL eller i spillet? Åh, nei. Hva gjør jeg? Vent litt. Det er en valve at med denne steamen der, så kanskje prøve å interact med den. Shit, men jeg har ikke en valve. Valve. Please ikke kom inn hit. Åpne disse lockers nå. Det er en zombie inni deg, jeg lover deg. Hva er dette her for? Hva er det den skal stå på? Ako. Nei. Artig, du møter alle utfordringer i livet med den. Skal det sko her? Skal det ta på skoene? Zombie der, det var det, sa det, holy fuck! Er han død? Det er for meget. Det er for meget. Jeg er cornered nå, dude. Dette er fight or flight, og jeg vil flighte, men jeg kan ikke. Jeg er forbanna. Du kødde med meg! Før du gjør det, ta og kombinere den. Kombinere plantene. Med hver... Det, ja. Sånn, bra jobba. Så ruller du sammen, og så finner du lighter, og så fyrer du opp. Ja, ta meg en pause. Ja. Webbevika ser Åsa på bryllupsdagen. Hvordan skal jeg gifte meg? Hvorfor er presten slik? Kommer så langt slør? Er det zombie? Ja. Vi har det gøy! Håper du har med en ekstra bukse, Åsan, sier Koppe. Hvor ble han av? Han lå jo der! Han var jo... Inconsistent zombie. Og der er han. Ja, det er han. Hei! Sir! Så artig, det ser ut som zombien blir så skuffet når du skjøter den, sånn... Han bare... Åh, hva må du gjøre å skyte meg? Du står her, så... Jeg går på rommet mitt. Ok, nå, jeg skal komme tilbake. Men bare hvis noen vil ikke skyte meg. Ha, ha, ha.
Så jeg kan jo sløse et skudd på... Ok, jeg gjør det. Den lever! Du, prøv å trykke på B og ned på spaken. Ikke nå. Ok, jo. Nå, da vet du hva som skjer. Åh, jeg er så desorientert! Hey, oh my god! Sorry. Hvor ble jeg nav? Zombien er bort. Hvor er zombien? Gameshowet, hvor vi prøver å lete etter zombien, så går ned trappa akkurat nå. Please, slutt å eksistere. Hvis du tar tak i bein... Oh my god! What the fuck? Hvor kom den ifra? Ikke noe jumpscare, seriøst. Jeg orker ikke. Du vet, hver gang du sier det, så skjer det, sant? Ah! Der er vist en såkalt sleiker. Høres hyggeligere ut enn det den er, sikkert. Tunga dere er ikke behagelig. Jeg har ikke spillet med noen sleikere. Dude, hvis det er en sleiker her, jeg er done. Jeg orker ikke noe sleiking, dog. Ikke i dag. Ikke slik meg. Takk for followene, Eber. Du, jeg har vondt i armen. Jeg tror jeg holder på å få heart attack. Jeg lukter jern. Jeg lukter jern. Any survivors. Consider this a gift for anyone still unfortunate enough to be alive. Det er sangen til den personen. Keep your eyes peeled for those creepy facts that look like they were scanned alive. Lickers, we call them. The blindest bats. But their hearing more than makes up for that there. A lot of lickers down that rock, y'all. So long as you don't run around like a headless chicken in a barn. Guns blazing like some sort of maniac. You should be able to slip right by him. Probably, either way, like my grandpa used to say, a liquor in the storage is better than a liquor in the paddy. Okay. Du ble en helt annen fyr nå. Anyway, not that I want to go, but due to cost down there, that and I got a friend to arrange, David, Billy Bob David. Jeg tror ikke likas nå. Likas, en twist. Hvorfor er dette her i politistasjonen? Kan dere drive med, dude? At du er med, oi, halloen. Halloen! Hallo? Halloen! Det er også han, du må komme litt. Holy, what? Fuck it, Alan Walker! Vekk noen, hallo? Shit, er det f***? Det er det. Sånn, da fikk vi jo på 200k. Masse lykke til videre. 1, 2, 3. Det er best vi kan. Det ser ut som jeg er bare sånn, wow, men det er fordi jeg er kinda i sjokk, liksom. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre eller si. For det første, takk for at du ga oss oppgaven med å oppdatere dere donasjonsmålet, for det er ikke peiling hva vi gjør, men det er jo... Hva klokka er? 3:15. Det er med en liten sånn casual svippinjom og legge igjen noe peng. Og det er veldig kult at vi to toskene også får lov til å oppleve det. Tusen takk. 40,000 takk. Det der er stort. Det der er stort. Alright, folkens, velkommen til en ny giveaway, hvor vi skal gi meg denne amazing Fortnite-monopolen. Det er to ting, folk digger. Monopol og Fortnite i ett. Du må se det med sånn der country... We're gonna get away with my partner now with some Fortnite. Vi har en film fra Top Gear, eller whoever det er. The Stick. Vi har Catwoman. Du rør faktisk en Transformer. En fyr fra Game of Thrones der. En fyr fra Overwatch. Og selvfølgelig alle sin favoritt, Fantorangen. Så... Det har ikke det trodd. Join giveaway-tingen nå, den linken, right? Alle vet hva link jeg snakker om. Trykk på bli med, og dine amazinge eksemplaren av, altså, Norges favorittspill. Det har ødelagt så mange familieforhold. Ta dem hjem og ødelegg ditt familieforhold også. Kategori på løst å vinne Forpt Mipe, ta han jo. Forpt Mipe og Monampably. Ok, du. Ok, skal vi ta handa ned i tombolene? Forpt Mipe og Monopoly i M. Med Stig, Fantorangen, Catwoman, Khal Drogo og Hanzo. Jeg er alltid disruptet av mixtativet, jeg liker det. Jeg føler meg litt sånn... Let's go, Fantorangen! Hvem vant? Mann med samme navn som den der, nemlig... Stig Aril Bjørkavall Hernes! Yes, alle vet at fyren i Top Gear heter Stig Aril Bjørkavall Hernes. Du er den nye, stolte eier av Monopoly X Fortnite. Så bruk den med måte. Keep it secret. Keep it safe. Vi putter den et sted, så den ikke blir... Pudding! Stig, klapp. Fuck! Hva puster du? Shit. Ikke snuble akkurat i natt. Åsa når på å snuble over kabelen. Anne donerer en solid liten femmer. Alle Mona og Nonna drar. Pek på gulvet og si at du så rotte.
Åsane elsker rotte. Jeg elsker ikke rotte, jeg har rotte forbi. Jeg lurer på om Ellen Walker gjorde det bare for å være morsom. Prøv å gi Scrubsen og Hunter. Ja, for vi bare... Ja, var det sånn her, jeg måtte liksom pusse øyeeplene min for å være sikker på at det ikke var smuts på dem for å sjekke om jeg hadde talt riktig antall nuller. Det var... Og så blir jeg veldig sånn, når det skjer store ting, så blir jeg veldig sånn der automatisk platt. Da jeg fikk, ja. Da jeg ble far, følte ingenting. Juleaften, følte ingenting. Sist til det. Og så barn nummer to, jeg fikk en i armene og var sånn her. Etterkant, ja, det kommer liksom, så i natt nå, eller når jeg skal legge meg i morgen, så kommer jeg sikkert til å si, 40.000! Vi glemmer helt hvor skummel Resident Evil 2 er nå. Over til Åsan. Velkommen tilbake til... Takk, Ellen Walker, for at du ødela din skumle stemninga. Oh my freaking god! Ja, vi er tilbake, det går bra. As we were. Er den tingen i livet? Hva er greia med den tingen? Jeg skal ikke gå under den. Hva er det? Og så trenger jeg egentlig ikke å være redd, så jeg skal bare løpe under den. Ok, det gikk bra. Mer inventory? Oh, hell yeah, dog. Ok, men nå kan jeg plukke opp gunpowderen. Vi går alltid under den ekle hengesombien. Så gjelder det å si... Ikke ta på meg! Ikke sleik meg! Ja, men dett ned, og hva du driver med? Lever du? Bare... Halvhjertet av dett. Slutt å tulle med meg! Takk skal du ha. Jeg er glad for at jeg har tatt det valget jeg har tatt. Hva den lyden? Det var meg. Det var meg. Kanskje jeg skal trykke på den? Nei, jeg skal ikke ned dit. Er du gal? Se for meg og Claire roper dere mens du går ned. Stiger bare, nei. Der ser dere zombie sin naturlige habitat. Biblioteket. Mens den voksne alfamailen driver og eter på en byte, må betamailen vente på tur. In one of nature's great events. Hva er det leit etter? Monica. Slenge inn en 300-kroning. Oh! Tusen hjertelig takk, Monica. Gratske sier tut-tut. Han gir en 10-er han også. Oh. Marvin, er det blitt en zombie enda? Jeg så at du ble bitt i trynet, my guy. Noen donerte 11 kroner. Er det som jeg kan si? Noken. Noken. Jeg hører masse pianospilling. Hører du pianospilling? Nei. Har du begynt å gå natt? Welcome to Raccoon City. Har du lyst til å bli spist levende? Kom til Raccoon City. Du gjør en kjempejobb med å holde motet opp og sånn. Tusen takk. Jeg setter ikke pris på å høre det seriøst for deg. Jeg tenker sånn. Er du også sånn som egentlig nesten kanskje foretrekker en velment og godt skreven kritikk framfor et... En liquor? Ja, jeg vil ha all kritikken for å deale med en liquor. What is all this shit, then? Som han Barry ville ha sagt fra Resident Evil 1. What is this? What is it? What is this? Barry Berries. Barry, where's Barry? Beklager den filler-episoden. I denne episoden av Resident Evil 2 så må jeg tilbake igjen og legge frem en masse stash. I denne episoden så skal Naruto vaske leiligheten sin i stedet for å jobbe videre med det litt anstrengte forholdet til Sasuke. Jeg har bare sett Dragon Ball Z-ka. Just wait, I will kick your ass in about 19 episodes. Jeg er ikke retningssans, ok? Jeg husker ikke hvor jeg har vært. Ikke du eller? Det er noe som kalles for å ha en såkalt, og så følge hjerneforskere, feminin retningssans eller maskulin retningssans. Jeg tror jeg og du fell i den første nevnte gruppa. Det er flaks da som har Tyholt-tårnet i byen som jeg bor i. Ja. Men til og med da, hvis ikke det vises, og jeg skal hjem fra en fuktig natt, så... Altså, det regner, så sliter jeg litt med... Ja, det regner. Eller armhulene til Åsane i nærheten. Krollefaen donert 10 kroner. Dette er det jeg kaller kos til kaffen. Kjøper en billett på Tiertoget fra Tokyo. Tut-tut! Åh, tusen takk! Åh, jeg hører piano. Jeg freaker ut. What the fuck? What the hell? Sivert har vært godt med en Egon Pizza oppe i Tyholt-tårnet, ja. Jeg får faktisk 15% rabatt, hvis jeg viser frem NRK-kortet mitt. Har du fått et... kan jeg skyte flammer på zombier eller noe med den der? Bare hvis alle hjertene er full. Takk. Du, tror du ikke det er nok problemer at du skal begynne å krasje inn her? Han kjente å komme ut, og han kjente å si... Og så har han på seg en hjelm, så jeg kan ikke skyte han ordentlig. Ja, there we go. Yep. Claire? Oh my god, det er Leon! Og Leon, det er 40 zombier bak deg, Leon, så... Leon, test. Jeg liker at jeg bare er blitt vant til zombier. Jeg sitter og spiller ditt, og jeg er fortsatt ikke vant til det. Åh, jeg trenger dritten av deg der! Ja! Leon, kom tilbake! Leon! Åh, there we go. Synet har broderen min lært meg å skulle lære meg å drikke øl og kjørt drikkelek. Har aldri rørt det siden, og det er 10 år siden i år. Kan det hende at broren din har gjort deg en veldig solid tjeneste? Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg sk... Hvor er lyset mitt? Skru på lyset ditt! Hva er det du driver med?
Hvordan går det med inventoryen min? Jeg kan bare kombinere disse, så all good in the neighborhood. Hvor er lyset mitt? Kan du ta fram lyset? Jeg ser ingenting! 200.000 er nådd når du har det. Bare se deg til at Hasse skal faktisk noe så seriøst som å flaturere med dagen foran kamera. Ja, ikke eksister mer! Hun er fortsatt overrasket over situasjonen. Hvor ble det av zombiene? Det var jo zombier her! Jeg drepte noe alt! Vel, vi fant zombien. Hva er den lyden? Var det deg? Ikke meg, nei. Åja. Det var et lyd rett opp med øret mitt. Det var noe han. Peka på det. Han drev og peka. Peka på det. Ja, for jeg nå må drive og gå at... Hva er... Hvem? Hvem er det som zombie? Nei. Ja, slutt å bite meg! Gå vekk! Get the frick! Dassen trenger en touch up. Se, går du ut dit? Det er zombier der! Det er gjort sånn jeg blir zombier, for ingen som har renska dassen. Og noen som hadde åpne sår. Jeg må ha cranken! Jeg må ha... You're getting cranky. Admor 95. Horskyld, 94. Andemor 94. Takk skal du ha for follow. Tusen takk for follow, Andemor 94. Marvin, går det bra? Andemor 94 har bursdag. Oh. Frykter å få en dag helt alene i dag. Du har oss. Heng med oss i chatten. Og sånn, er du klar? Jeg må ha... Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer! Hvem er det vi sier gratulerer til? Andemor 94! Andemor 94! Gratulerer med dagen! Var det amazing? Var det det beste du kunne hoppet på? Jeg får ikke lov til å komme tilbake til disse. Åja, den ja. Boken henger deg hele husen kring danser for deg med hopp og sprett og spray. Sjenge brett, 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 kanskje den sangen møter du, hva vil du mere? Gratulere! Gikk det opp med at det ble spilt piano, eller? Eller bare, hør dere bare Åsan? Jeg håper ikke det. Nå drev og lente meg på piano. Ja, sånn. Åsan, kom hit og hjelp meg med ting. Ta over alt sammen. Men du får mye skryt til, altså. Kjør også, Enduro! Du er helt sjef også, så jeg tror... Seriøst? Så vi holder oss til planen. Mener dere? Tusen takk! Ja, ja, ja. Back to you også, en. Prøv. Tingene, altså, mengden ukomfortabel jeg er umulig å sette ord på, men jeg kommer til å lage meg en ny... Twitter-konto? Twitch-konto? Twitch-konto? Nei, jeg kommer til å lage meg en... YouTube-konto som heter Tyrkernotateren? Tyrkernotateren? Ja! Ah! Åh, god, Jesus Christ, den lyden! Du trenger litt Seinfeld. Det er så godt at du kan bli skremt gang på gang på gang. Kom inn da, hva er det du driver med? Hvordan spiller jeg kvittan? Ok, og sånn. Dere, jeg klarer ikke å slutte å bli redd, damlene! Har du Alzheimer? Ja, jeg vet at han er... Ok, jeg vet at han er der. Jeg vet det. Bruk kniven! Jeg prøvde, jeg var på treng! Da er det på tide med en liten sangquiz. Ok. Hvilken sang er det? Ja! Det er 9to5! Takk for meg. 9to5... What the frick? Hvor kom du ifra? Du lagde ikke en lyd en gang! Ikke et meg, vær så snøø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 ø
Det går bra. Oh shit! You bastard! Bastard! You're a douchebag. Jeg har ikke mask. You're a bag of douche. Hey. You douche, you full of douche. What is this? What is this? The frick is this? What is this? Åpne opp din hjertedør! Og slipp Åsen inn. Slipp Åsen inn. Og dama sikkert tilbake igjen. Du er en fryd for øret. Ikke bare øyet. Kan ikke hun bare... Kan ikke hun bare logge av livet? Oi. Kan ikke hun... Du... Slutt å glitche seg om døra. Ja. Utrolig unclassy. Ok, velkommen til en ny episode. Zombie nummer en. En staute kar. God damn it. Kan du pinere seg?
Ok, du lever ikke mer, right? Nei, du gjør ikke det. Det går bra. Jeg skremte meg selv av at ingenting skjedde, så all good. Sort of. What the fuck? Hva er det? Oh, what the fuck? What the fuck er det? What the fuck er det? Oh, Olsson turned away and ran. All he could, he met a licker. He's bouncing in front of him. Olsson did not have the correct key. Olsson screaming to a pimp. Du har ikke... Fuck, skal du prøve å shoot and run? Og så bare skøt for å stønne litt, for det virker som om han tar det igjen, da. Ai, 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 ai. Ja. Oh, shit, oh, shit. Opp, gjennom, gjennom! Oh. Det går ikke! Sorry, det var, jeg hørte en lyd ba... Jeg lurer på om jeg har på meg headsetet feil vei eller noe sånt. Zoom-meddelingen er på Jonas. Hva er det her skal være? Jeg må inn på Stars Office, men vet du hva som er der? Masse døde folk. En sleitjar. Ja, en sleitjar. Hva var det sånn? Jeg fikk jo panikk, så jeg begynte å løpe. Jeg kan aldri møte en bjørn eller noe sånt ute i skogen, fordi... Da begynner du å løpe. Kluet var vel å stå i ro og prøve å puste med magen når de der kom. Det er ikke så frikken enkelt du skal, når... Du skal blåse bjørn i nesa, har jeg sett. Blåse den i nesa, ja. Enten nede, så blander jeg Prometheus Alien Covenant, jeg husker ikke helt. Og du må bare kile den i bak øret latterlig. Latterlig. Og forvente det av en... Ok, det er der oppe. Vi skal under den. Er du for fucking real? Du, liker jeg blind. Det er derfor jeg har så langt unge. Å ja, nå ser jeg han, og det er derfor jeg kaller han en liker. Hei, buddy! Ikke så... Spiky toys! Åh, bra, sånn! Det tok så mye ut av meg! Du holdt tunga rett i munnen. Det gjorde ikke der for å si det sånn! Altså, jeg kommer ut til å bli stemplet som en skrikefyr nettet ditt der. Å ja, du er han som drev skrik... Så, Office Supply Internal Relocation... Nei, redneck-style. Office Supply Internal Relocation Notice. Heat resistant... Resistant... Pre-number combination safe. Move from Star's office to West office. The combo is left 9, right 15, left 7. Please change the combo ASAP upon receipt. Upon receipt. Repeat. Facility of maintenance debt. Jeg tror den her P-en i receipt er like stum som psykisk helse sin P. God morgen, hva er klokka? Holy! Have I been playing all this time? Alright, det er ingen zombie og... Time to put the pudding back in the soup and the bad and the soup and the bop. Soup and the bop. For the Pokemon and do bop bop. Hørte det? Ja, kanskje. Du, har du spilt Silent Hill? Har du noe forhold til Silent Hill? Jeg har spilt litt Silent Hill, den originale Silent Hill. Ah! Så vi synes jo at det var veldig moro å spille det, og hvor var den eksplosive greien nå? Spray the shit to get the F out of here. She's gonna blow! She's gonna blow now! That right there is gonna blow up, that sure makes a big noise. You can... Woo! Okay, so den liker her igjen. Altså, det er samme rust på seg. Come on, dude. Ah, det er reuse. Jeg klarte ikke å ha det tunge rett i munnen! Nå vil jeg bare minne om at om 5 minutter og sånn, så skal vi etter planen mounte hverandre i Mount Your Friends. Wow! Sure thing, helt på mounte den zombien, så all good. Og jeg tror Åsan trenger litt grann menneskelig og broderlig nærhet. Ja, det høres ut som et hyggelig spil. Beinmarkstransplasjon er med, han skal se på oss når vi skal mounte. Redan, vi klarte det! Kjempebra, Åsan, du er så flink! Igjen, det høres i rommet skutt. And your shift is over. Get out of this hellhole. Hey, Marvin! Marvin. Marvin! Frustrerer meg veldig å ikke klare å plassere dialekten til han i sofaen. Er det noen som kan hjelpe? Lurer på det samme. Er det noen som sier? Det er to stykker som prøver å plassere dialekten din. Jeg tror det er deg han snakker på, ikke Marvin. Som også lå i sofaen. Jeg vet ikke, jeg burde ikke lå, dude. Men den er Sogn og Fjordane, men den er utvasket av å ha vært i Hamar i 10.000 år. Jeg har en kollega som er så toneleie forvirret, hun Lydia Gisselmann. Ja, hun ja. Jeg tror hun leier av å svare på spørsmålet, men liksom, hvor er du egentlig fra? For du har toneleie fra 48 kontinent, liksom. Hun har Sail the Seven Seas. Har du, orsene meg, saver du bare på én plass? Ja. Er det en vanlig praksis hjemme hos Åsa? Ja, jeg liker ikke å ha masse forskjellige saves. Bruker ikke du rotere mellom tre saves, liksom? Jeg er chaotic evil. Jeez. Ja, jeg er fornøyd med det. Jeg håper... De som så på koste seg, og vi lærte alle noe i dag. Jeg synes denne sessionen ble en del av oss alle. Du har gjort en enorm jobb, oss. Jeg skal klappe litt for det.
Whoa, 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 whoa!